Andreas Motsfeldt Kravik, statssekretær i UD, velkommen til podcasten. Tusen takk. Det hektiske dager for deg for tiden, vil jeg tro. Vi skal jo innom det etter hvert, med alt fra nye fredsplanen til hva som skjer på Gaza, Israel. Jeg synes, i hvert fall fra mitt perspektiv, så er det noe nytt som skjer hele tiden i denne tematikken her. Helt enig. Det er en veldig travel og vanskelig verden som krever ganske mye tenkning, og vi har jo ambisjoner som du sikkert vet, så kan man være enig eller uenig, men om å være en aktør og forsøke å spille en rolle i mange av disse tingene som skjer i verden, og da er det dessverre nok å ta tak i. Så ja, mye som skjer. Vi kan jo bare hoppe rett inn i det. Hva tenker du, og jeg vet ikke hvor mye du kan si om hva du selv tenker versus hva UD tenker, eller norske linjen er, men kanskje litt begge deler. Hva er deres første inntrykk av denne fredsplanen, eller forslaget til fredsplanen fra Netanyahu og Trump? Ja, det er jo mange ting å si om det, og aller først må man jo si at det er jo på et veldig tidlig stadium, så vi får jo se hvordan partene primært selv kommer til å forholde seg til planen. Israel har sagt, som du var inne på, at de aksepterer den som et grunnlag for fredssamtaler, og så får vi se hva Hamas kommer tilbake med. Men helt overordnet så tenker vi at det er bra at man har nå fått en plan på bordet. Det er et viktig første skritt. Det er en mulighet for å komme vekk fra denne helt forferdelige krigen som har rammet palestinerne ekstremt hardt, men naturligvis også Israel. Så hvis man kan klare å samle seg bak en sånn plan, så vil det være som sagt et viktig første skritt. Og så gjenstår det nå å se da, aller først om Hamas går med på planen, og så man klarer å få den over en implementeringsfase som gjør at begge parter forholder seg lojalt til planen. Det er ikke noe tvil om at det er ganske mange elementer i den planen som er nok så generiske og overordnede, som krever ganske mye oppfølging, og som kan også åpne for ulike tolkninger. Så hvis man skal klare å få dette til, så krever det at ikke bare partene forholder seg lojalt til planen, men også at du har sterke aktører på utsiden, og primært av USA, som kan holde partene ansvarlige og følge opp på en måte som gjør at den blir fulgt opp i praksis. Hva tenker du om den posisjoneringen som er i planen? Jeg synes at det var interessant hvordan de har fått med seg veldig mange arabiske og muslimske stater på å si ja til denne planen og signere, og så nå venter alle sammen på Hamas. Det maler jo på en måte Hamas inn i et hjørne, det putter dem i en skvis der, hvor det er på en måte opp til dem om det nå skal bli fred i Midtøsten eller ikke. Hva tenker du om den strategien der, og den måten som Hamas nå er i et hjørne på, og alle venter på dem? Ja, nei, det er den innfallsvinkelen amerikanerne har valgt, og så er det som du sier at det er jo ikke en avtale som er lagt fram utelukkende basert på konsultasjoner med Israel. Dette er jo noe som har vært gjenstand for forhandlinger over lang tid med ikke minst av den arabiske gruppen, hvor man har hatt flere møter, også møter som vi deltok på i New York i forrige uke. Og det har jo vært flere planer som har vært fremlagt og som har sirkulert. Både Tony Blair og hans team har jo lagt fram en plan. Den er jo koblet opp mot denne planen her som et slags underlagsdokument, kan man kanskje si. Men så har du en arabisk fredsplan, og så har du europeerne har vært frem på med ulike planer. Så her er det mange ulike dokumenter og ulik tenkning som på mange måter kommer sammen i det som amerikanerne har lagt fram. Og så er det også sånn at det har vært gjenstand for gode diskusjoner underveis med arabiske stater, så det er helt riktig det at Hamas er ikke konsultert direkte. Det er nok naturlig å tro at de indirekte har vært inne gjennom Qatar blant annet. Uten at vi har sikre kilder på det, så kan man nok se for seg det. Og da er det nå opp til Hamas egentlig om dette kan bli noe sånn i første omgang, og så vil det være opp til begge parter der som Hamas takker ja, og forholde seg som sagt til planen på en lojal måte. Og Trump var jo også tydelig, jeg så jo den pressekonferansen, dere har jo selvfølgelig sett den også, hvor han var tydelig at dersom Hamas nå takker nei til den, så gir jo han også da grønt lys, kan du si, til Netanyahu til å fortsette krigen, og til å da utrydde Hamas, som er jo Israels offentlige mål, da, som de har sagt at det er vi nødt til å gjøre. Hva tenker du om det, dersom Hamas skulle si nei til dette her, og Israel der, ja, men da har ikke vi noe annet valg, da må vi utrydde Hamas da. Hvordan forholder du deg til det? Ja, nei, det er jo det som er fare nå, kan du si, er at Hamas takker nei til planen, eller kommer med innspill til planen basert på deres prioriteringer, og så sier Israel nei til det, og så sier USA at det er dette som ligger på bordet, og det er det eneste som gjelder, og så
klarer man ikke å oppnå enighet mellom partene om dette. Det er jo klart det er en risikabel strategi, det er jo en sånn slags en mulighet, ikke sant? Man legger et dokument på bordet som ikke skal kunne røres, og så må partene bare ta det. Så det er helt klart en risiko for at hvis Hamas nå takker nei, så vil Israel eskalere sine angrep i Gaza, og så vil det kunne bli enda mer alvorlig det som nå skjer, og det er jo noe som vi ser veldig alvorlig på, men vi ser at det er helt klart en mulig konsekvens av denne tilnærmingen som amerikanerne har valgt. Så håper vi naturligvis nå at man får enighet mellom partene, at Hamas aksepterer dette. Vi har vært tydelige på at vi hilser denne planen velkommen, at dette er et bra første skritt, og at Hamas bør ta denne muligheten. Alle bør ta denne muligheten. Men Hamas er jo en aktør som det på ingen måte er enkelt å forholde seg til. De har jo sine egne agendaer, og de er ikke spesielt opptatt av en tostatsløsning, og spesielt opptatt av palestinske sivile, Hamas, så det er vanskelig å si nøyaktig hvordan de vil lande her, men vår oppfordring til Hamas er jo helt klar på at vi mener at de bør ta denne muligheten. Er det sånn at Norge har noe dialog med Hamas direkte? Snakker vi i Norge, dere med dem? Ikke på politisk nivå, men vi har jo over tid hatt ganske bra inntak, kan du si, da, inn mot palestinske aktører. Men liten grad nå mot Hamas. Det er nesten ikke noe igjen av Hamas. Du har enkelte elementer i Doha som har fulgt av disse forhandlingene, hvor Qatar har vært, og Egypt har vært ledende, og så har du de militante inne på Gaza, men de har ikke vi noe interesse av egentlig noe særlig mulighet til å snakke med. Så vi forholder oss primært til, og nesten utelukkende til, de som er i den palestinske selvstyremyndigheten, og enkelte palestinske elementer naturligvis som er rundt selvstyremyndigheten, akkurat som folk som forholder seg til Norge, forholder seg til regjeringen, men også de andre aktører, men de militante elementene i Hamas er for oss litt utilgjengelige og ikke så interessante egentlig akkurat nå. Trump og Netanyahu gjorde jo veldig tydelig poeng ut av at det er ikke sånn at PA, altså palestinske selvstyremyndighetene, kan styre akkurat sånn som de er nå. De må i så fall gjennom en ekte forandring. Altså man må se, det er ikke nok at de bare sier at nå har vi forandret oss, nå er vi et godt lederskap. Det må faktisk en reell forandring til, da, hvor de bytter ut for eksempel skolebøkene til barn på Gaza, som per nå er Mein Kampf for eksempel. Det er jo dokumentert at det har skjedd, at de sitter og leser dette her. Og i matematikktimene så er det liksom, hvis du har 3 jøder og dreper 2, så har du, hvor mange jøder har du igjen? Altså de bruker den typen eksempler da, i mattetimene til barna. Hva tror du, kan man se en reell endring i PA? Har du tro på at PA kan være et styrende organ der? Ja, det mener vi helt klart. Det mener vi egentlig er en forutsetning for at det skal kunne lykkes, at man klarer nummer 1 å skape en enhet mellom Gaza og Vestbredden, og det er kanskje noe av det som mangler delvis i den planen som amerikanerne har lagt fram, at den er primært orientert mot Gaza, og det er uheldig med tanke på en palestinsk stat må nødvendigvis bestå av Gaza og Vestbredden, og så må man ha en slagkraftig og levedyktig, sterk palestinsk regjering, og det må være den palestinske selvstyremyndigheten. Og så er vi de første til å erkjenne at det er flere ting som bør forbedres i den selvstyremyndigheten, og vi har vært veldig aktive over lang tid med å bidra til det, og nå er det jo et reelt forsøk, ikke bare fra oss, men fra våre europeiske partnere, fra våre partnere i regionen, på å jobbe systematisk for det. Og det er jo lagt opp også til et veikart som man ble enige om i New York i sommer, hvor man snakket om blant annet dette med reform av PA, altså selvstyremyndigheten. Så dette er vi helt trygge på at PA selv er interessert i å få til. Og det vil inkludere da både helsesektor, skolesektor og alle de sektorene som er viktige for å kunne styre på en ansvarlig måte i tråd med internasjonale prinsipper. Så er det ikke noe tvil om at det er neppe sånn at du klarer å lage et skandinavisk sosialdemokrati eller et skandinavisk styresett i løpet av noen få uker og måneder, men at det må være reelle bestrebelser nå på å lage et oppsett på palestinsk side som styrer igjen basert på internasjonale prinsipper. Det er helt klart, og det er noe vi jobber veldig aktivt med, og vi ser allerede tegn på at man er i ferd med å innrette seg etter det, og amerikanerne også lener seg jo veldig på PA for å få PA til å innrette seg etter det som er kravene til det internasjonale samfunnet. Men det er jo krav som, ikke sant, dette er jo også vårt syn som vi har vært opptatt av hele tiden, at dette er jo krav som også må stilles til Israel, at Israel også styrer basert på internasjonale prinsipper, basert på menneskerettigheter, basert på rettsstatsprinsipper, og så her må vi stille krav til begge sider, og det jobber vi med.
Hva tenker du om altså Israels mål om å utslette Hamas? Bare ta den litt nærmere det. Ja. Hva tenker du om deres mål om at de nødt til å utslette Hamas? Har du noen forståelse for det? Har Norge noen forståelse for det at Israel kan ikke leve med en terrororganisasjon som utførte det verste angrepet på jøder siden holocaust med 7. oktober, som vi vet, hvor de drepte 1200 mennesker, kvinner, barn, sivile, tok 250 mennesker som gisler, mange av dem som fortsatt der. En av dem, Eviatar David, som vi har sett video av, som Hamas la ut, hvor han graver sin egen grav, som blir sendt ut, sånn at familien ser det. Det ikke så mye fokus på det i Norge, men jeg opptatt av å snakke om det. Fortsatt gisler der, og det nærmer seg jo 2 år nå. 7. oktober kommer jo snart. De sitter der fortsatt. Har Norge og du noen forståelse for den situasjonen Israel i, at de nødt til de kan ikke ha Hamas som nabo? Ja, absolutt. Vi har absolutt forståelse for det. Vi har jo vært i Israel og snakket med etterlatte, snakket med styresmaktene der, og det vanskelig å si at man har forståelse i den forstand at det jo egentlig kun pårørende selv, og de som fra Israel, som har levd oppi det nå i lang tid, som kan det. Det vil være arrogant av meg å si at etter et kort besøk og at man leser nyhetsartikler og så videre, så skjønner man hvordan de har det, men det ingen tvil om at vi empatiserer på det aller sterkeste med den enorme tragedien som Israel gikk gjennom den 7. oktober. Vi har vært veldig tydelige på det gjentatte ganger, at det var helt uakseptabelt. Det var en terrorhandling som ble begått av en terrororganisasjon, Hamas, som vi fordømmer på det aller sterkeste. Så det ikke noe tvil om. Og så tror jeg det viktig at man klarer å se humanismen på begge sider. Helt enig når du ser særlig disse offrene, ikke sant, og gisslene ikke minst da, når man ser hvordan de blir behandlet på en måte som i brudd med alle slags rettsstatsprinsipper, menneskerettsstandarder, så det helt ekstremt opprørende og klare krigsforbrytelser. Så det ikke noe tvil om, og vi tar sterk avstand fra det. Og så må man også se det samme på palestinsk side, hvordan palestinere lider voldsomt. Hvis man leser den siste rapporten, så kan man være enig og uenig i konklusjonene med tanke på folkemord. Hvis man leser den siste rapporten fra Pillay, som konkluderer med at det pågår et folkemord, og ser systematikken i de menneskerettsbruddene som pågår på Gaza, og hvordan nå må oppimot 20 000 barn drept på nok så kort tid, og da snakker vi ikke om 1000, men 20 000 barn, så det klart at her det 2 veldig hardt prøvede folk, som ikke bare skal komme over egne opplevelser, men som skal på en eller annen måte, mener vi da, forsøke å kunne sameksistere, og man har egentlig ikke noe annet alternativ enn å sameksistere. Så vi helt tydelige på det, og det veldig fint og veldig bra å tilnærme seg denne konflikten basert på den opplevelsen som israelerne har, og den opplevelsen som palestinerne har, så man prøver å balansere begge deler. Du nevnte den rapporten, da mener du vel denne her uavhengige kommisjonen som kom nå seneste, og de konkluderer vel med folkemord der. Jeg har lyst til å snakke om både den rapporten og det begrepet folkemord. Men folk bruker den rapporten i Norge som å si at FN mener, eller FN sier, og det vel ikke helt riktig at det FN offisielt som mener at det folkemord. Det denne uavhengige kommisjonen som i så fall sier det. Ja. Men sånn at det viktig å klargjøre. Det ikke sånn at FN har sagt at det det. Nei. Fordi det jo heller ikke opp til FN, det jo opp til internasjonale domstolen å vurdere, og de har jo ikke kommet til noen slutning i den saken. La oss ta det begrepet først. Hva tenker du? Mener den norske UD at det et folkemord som pågår, eller bruker ikke dere det begrepet? Nei, vi har ikke brukt det begrepet. Vi har sagt at dette ligger nå for den internasjonale domstolen å ta stilling til, og det domstolen som avgjør dette, basert på bevisføringen som pågår der. Det ligger nok en stund frem i tid før FN kommer tilbake. FNs høyeste domstol kommer tilbake med en endelig avgjørelse i den saken. Jeg vil tippe kanskje 2027, før vi får noen konklusjon der. Og så, det som du sier, det ikke sånn at FN nå har uttrykt seg. Du har fått en rapport som FN har anmodet om gjennom Menneskerettsrådet, som har jo uttalt seg, og så det klart, dette jo jurister som sitter i den kommisjonen som har nå uttrykt seg, som har hatt FN-verv, og som har en slags FN-status, med tanke på at det en rapport som
som har blitt anmodet om av FN. Men jeg er helt enig i det at det er ikke riktig å si at FN har konkludert med at det pågår et folkemord. Det måtte være hvis generalforsamlingen har sagt det, og det har ikke generalforsamlingen sagt, Sikkerhetsrådet, eller da kanskje aller viktigst hvis den internasjonale domstolen har sagt det. Og det har vært vår linje hele tiden. Vi har sagt at det er holdepunkter her for å kunne si at dette er i randsonen av et folkemord. Det er ekstremt alvorlig det som skjer. Vi er veldig overbevist om at det pågår krigsforbrytelser i ganske stor skala. Men om dette er folkemord, det tenker vi at det er naturlig at domstolen avgjør. Ja, for jeg reagerer jo på utviklingen i det norske samfunnet, hvor man kaster rundt seg med dette begrepet veldig skjødesløst, synes jeg. Senest på debatten i går med Fredrik Solvang, du var jo ikke der, men inntrykket mitt av å se det virker som det hersker en sånn forståelse i offentlig Norge om at det er et folkemord som skjer, uten at noen domstol har konkludert med det. Og i min verden er jo det som å si at en person er skyldig i drap, uten at noen har dømt den personen for drap. Og vi driver jo ikke med forhåndsprosedering i Norge eller vestlige samfunn. Ingen er dømt før de er skyldige i en domstol, så man kan jo ikke liksom stemple folk med det begrepet. Og jeg reagerer jo på at det er som en sånn vedtatt sannhet da, i Norge at det er et folkemord som skjer, men da tenker jeg at det er verdt å minne om kriteriene for folkemord. Det er en ekstremt høy terskel for at noe skal bli konkludert med folkemord. Det er mange situasjoner i verden som sannsynligvis har vært folkemord, som ikke har blitt dømt for det, fordi det er så mye som skal til, og det må ligge en intensjon til grunn der om at man vil utslette hele eller deler av gruppen. Og det får ikke jeg til å stemme når man da, sånn som Israel, da, de sender jo inn nødhjelp, de sender mat, de sender vann, nødhjelpsrasjoner, faktisk ca. 1 tonn per innbygger siden 7. oktober 2023. Flere 10 000-vis av lastebiler har kjørt inn der. Og hvilken regjering eller hvilket militære som mater fienden sin kan man si at begår et folkemord? Det er sånn som jeg ikke får til å henge på greip. Da. Har du noen tanker rundt det der? Ja, 2 ting å si om det. For det første så tenker jeg at det er jo en del stater som har konkludert med at det pågår et folkemord. Og i prinsippet så er det sånn i folkeretten at man kan, det står stater som er part i folkemordkonvensjonen, for så vidt også stater som ikke er det, fritt til å gjøre. Man kan gjøre seg opp en vurdering selv om hvordan er det dette nå fortoner seg, og basert på de bevisene vi har tilgang til, altså komme en konklusjon. Det er jo det samme som denne undersøkelseskommisjonen har gjort. Spania har konkludert med dette, Irland har konkludert med dette, Brasil har konkludert med dette, altså at det foreligger folkemord. Og det er greit nok, da har de gjort sine vurderinger basert på konvensjonens bestemmelser med tanke på de rettslige kravene, og hvordan det da forholder seg til det som skjer på Gaza. Vi har sagt at det er ikke noe prinsipielt i veien for å konkludere med det, men vi mener at når domstolen tross alt er inne i dette, og det er som du sier en veldig høy terskel, det er vanskelige bevismessige vurderinger, så er det ikke unaturlig å vente på domstolen før man sier dette klart at det pågår et folkemord. Hei kjære lytter, og tusen takk for at du hører på Henrik Beckheim podcast. Denne podden er folkefinansiert, og om du har lyst til å støtte arbeidet med denne podden videre, så kan du vippse et valgfritt beløp til vipsnummer 823278. Jeg setter stor pris på enhver støtte du har lyst til å gi. Tusen takk. Men når det gjelder selve spørsmålet om det foreligger et folkemord, som du er inne på der, så er det jo litt vanskelig å gå inn i det for meg, da, i og med at vi ikke har tenkt til å konkludere. Men jeg tror hvis man spør de som mener at det er et folkemord, og hvis man leser rapporten til denne undersøkelseskommisjonen, så tror jeg nok at det er riktig at, og det er jo enkelte som argumenterer på den måten at hvis kravet er at man helt eller delvis skal ødelegge en befolkningsgruppe, altså til palestinerne før terskelen er nådd, så er det vanskelig å påvise at det foregår et folkemord, for Israel kunne jo, hvis de ville, bare drepe alle sammen, og de dreper jo ikke alle sammen, så dermed så kan det ikke være et folkemord. Det tror jeg blir litt for enkelt, fordi hvis man ser på de bevisene som nå er lagt fram, og som er egentlig ganske uendrivelige, så er det etter hvert klart at hvordan man systematisk går etter sivilbefolkningen, hvordan barn har blitt drept med forsett, hvordan man systematisk har tatt ut deler av sykehus som egentlig ikke har noen koblinger til Hamas, noen koblinger til stridshandlinger,
hvordan man systematisk har sørget for at man ikke får levert humanitær bistand. At man må huske på at Israel er enormt sofistikert og har enorme kapasiteter, og det er det som har vært som en parentes, da, som har vært noe av mitt anliggende her, er at vi som er kritiske til Israel og den israelske regjeringen, ikke Israel som stat, men israelske regjering, det er også et slags innebygd kompliment i det, for at det er en enorm slagkraftig stat. Så når de har nå stelt i stand en sånn enorm katastrofe på Gaza, og så når man blir kritisert, Israel blir kritisert for dette, så strekker de på en måte hendene i været og sier at men vet du hva, vi har en fiende som vi bekjemper, og dette er det vi klarer ikke å gjøre det på en bedre måte. Den kjøper ikke jeg, for jeg vet hva den staten er kapabel til når de virkelig vil. Men det er jo ikke noe tvil om at hvis Israel, og hvis det er viktig her da, så det må ikke bli en sånn etterlatt inntrykk her at jeg konkluderer, for det gjør jeg ikke. Men det er klart, hvis Israel ville begå et folkemord, med tanke på at de er helt avhengig av å holde seg inne med USA, de er helt avhengig av å holde seg inne med sin egen befolkning, altså regjeringen sin egen befolkning, med tanke på at ikke sant, det er et ganske avansert demokrati med ulike politiske leire, så vil det nok sett ut omtrent som dette. Det vil være umulig for en israelsk politiker å drepe alle palestinere, på en måte. Ikke sant? Så hvis man tenkte på Israels side at ok, nå tenker vi at nå vil vi drive ut palestinerne på Gaza, nå ønsker vi å ødelegge denne befolkningsgruppen, så ville man måtte gjort det på en sånn type måte. Man kunne ikke erklært ut av at nå skal vi ødelegge palestinerne, nå skal vi drepe alle sammen, eller få alle sammen ut. Så det er jo tanken bak at dette er et mer kalibrert folkemord, ikke et sånt industrielt folkemord som man så under annen verdenskrig. Men hadde man ikke da også på en måte sørget for å ikke miste egne soldater, hvis man hadde hatt en intensjon om å drepe fienden? For på den måten at et argument der, ikke sant, er jo at hvis Israel ville drevet folkemord, som er noe du ikke konkluderer med, som du sa, men vi snakker om det hypotetiske her, da ville jo ikke Israel risikert sine egne soldaters liv, ikke sant? Det hadde vært mye lettere å bare bombe og ikke gå inn med soldater på bakken, med boots on the ground. Det er jo kjemperisikabelt å gjøre det. Det hadde vært mye lettere å bare fly og bombe og helt uvilkårlig. Men i stedet så ser vi jo ikke det. Vi ser jo at de går faktisk inn på bakken, og du har jo John Spencer, som er verdens fremste ekspert på urban krigføring, som sier at det er overhodet ikke noe folkemord som foregår der. Han har vært der flere ganger, han kan sakene sine, han jobber på West Point i USA, og er anerkjent på begge sider av denne saken som en av de fremste ekspertene i verden på nettopp urban krigføring. Og du har jo også slike argumenter som at Israel sender hundretusenvis av tekstmeldinger til folk i området og sier at vi kommer til å bombe her, evakuer. De kommer med droner med høyttalere, sånn at alle får det med seg. Vi kommer til å bombe dette området. De slipper flygeblader. De sender informasjon. De sender sånne roof knockers, som er bomber som ikke er armert, som ikke har noen sprengladninger, på taket av bygninger, for en sånn siste advarsel. Vi kommer til å bombe denne bygningen, kom dere ut. Sånn at hvis Israel hadde hatt lyst, så hadde de jo ikke gjort alt det der. De hadde jo ikke giddet å fortelle fienden, fortelle Hamas at vi kommer til å bombe dette. De hadde bare gjort det uten å si ifra at dette er noe vi kommer til å gjøre. Sånn at jeg tenker at alt dette er vitner om at de har en intensjon om å ikke drepe sivile liv, men at de faktisk vil ha has på nettopp Hamas, da, og vil skåne palestinske liv. Ja, jeg tenker det er flere ting å si om det. For det første så tenker jeg at hvis man bare, for å sluttføre det med folkemord, jeg tenker noen ganger at det er et slags sidespor egentlig, for at det sentrale er om det begås brudd på folkeretten, og om det er krigsforbrytelser, om det er forbrytelser mot menneskeretten, eller om det er folkemord. Det er ikke så viktig sett fra vårt ståsted, men det er helt opplagt sånn at hvis Israel skulle begå et folkemord, så måtte de gjøre på en måte som ivaretok en slags mulighet til å fornekte at det er det de gjør. Så det er jo ikke noe tvil om at selv om de tar en del forholdsregler, så vil ikke det være uforenlig med at man også begår et folkemord. Og jeg tror nok at hvis det skulle være et folkemord, så vil det være ulike elementer internt på Israels side. Det er ikke sånn at alle i Israel ønsker å begå et folkemord. Det er ikke sånn at den israelske hæren er innstilt på å begå et folkemord. Så dette vil eventuelt da være noe som kommer fra toppen, og som manifesterer seg i en del politikk som har det som et formål. Men dette vil ikke være det er det som er litt uheldig med denne folkemordanalogien, at man hele tiden refererer tilbake til
til nazistene og til hvordan de holdt på, hvor det var nettopp en slags konsolidert oppfatning som kom fra toppen og som gikk hele veien ned, ikke sant, med grupperinger som hadde som eneste formål å drepe flest mulig jøder og andre befolkningsgrupper. Så det er ikke et sånn type folkemord dette er eventuelt. Når det gjelder dette andre som du tar opp, og Spencer er godt kjent med hans arbeid og forskning, så vil jeg bare si at det er elementer av dette, og jeg tror det er ikke sånn at den israelske hæren på ingen måte forholder seg til regler i konflikt og humanitærretten. Så jeg tror det er viktig at vi bare, for ikke sant, det er ikke sånn at jeg mener at det er ingen skranker som de legger til grunn, at det ikke har vært gjort forsøk på å sette opp sikkerhetssoner og få inn mat og medisiner og den slags, helt opplagt. Men jeg tror når man skal lage et totalt bilde av det som skjer, så vil det alltid være eksperter her og der som kan mene noe annet, men jeg tror det totale bildet er ganske entydig nå. Og det er, ikke sant, du har nå omtrent 70 000 som er drept, og 83% av dem er sivile. Det er ikke et sykehus i Gaza som ikke har vært bombet, og flere ganger. Og, ikke sant, det er enkelte elementer av de sykehusene, eller komponenter av de sykehusene som tar særlig hardt, fødeavdeling for eksempel. Det er uhorvelig mange barn på Gaza som er drept av snikskyttere. Det har vært flere måneder hvor man blokkerte humanitær bistand fra å komme inn. Man har over lang tid nektet journalister å komme inn. Man har drept hundrevis, vel etter hvert nå flere tusen hjelpearbeidere. Alt dette gjøres av en stat som vi vet er ekstremt kalibrerte, som er ekstremt sofistikert i sin tilnærming når de virkelig vil noe. Bare se på hvordan de tok ut Hizbollah, og hvordan de overkjørte Iran, for eksempel. Så at jeg tenker at, og jeg regner meg selv i kategorien mennesker som er opptatt av Israel, som støtter Israel som prosjekt og konsept, og har veldig respekt for alt det Israel kan få til. Men dette her, som Israel gjør nå, det er en side ved Israel som kommer til å henge ved det landet i lang, lang tid, og jeg tenker at også vi som er venner av Israel har en veldig klar forpliktelse til å gå hardt ut og si at dette er uakseptabelt. Jeg har lyst til å ta for meg liksom, de tingene du sa igjen og igjen, derfor jeg skrev det opp her. Ja. Dette med 70 000 drepte, og så var det 86% sivil? Ja, 83% er vel Israels egne beregninger. Okay. Men hvordan vet man det på en måte? Hvordan vet man at så mange er sivile, og hvem er det som har kommet frem til det? Er det på en måte PA og Hamas? Det tallet 83%, det tror jeg er basert på Israels egne beregninger, okay. Hvor de sier noe sånt som at de har tatt ut 8-9, på et tidspunkt så hadde de tatt ut 8-9 000 Hamas-krigere, og så avgrenset de det på den måten, og så tror jeg noe gir seg jo ganske selv, da, hvis du har en unge på 12 år, så må man regne vedkommende som sivil. Så jeg tror ikke og dette er jo tall som etter hvert nå er verifisert til ganske mange, så akkurat det tallet, det tror jeg ikke det er så stor grunn til å legge og så tvil rundt, men så kan det godt være at det er 80%, eller at det er 85%, men ikke sant, at den hovedsakelige lidelsen eller de aller fleste som er blitt drept på Gaza over tid, ikke er militante, det tror jeg etter hvert er helt sikkert. Jeg har hørt tall som at cirka halvparten vil man anta er terrorister, men jeg kan komme tilbake til det, prøve å finne ut litt mer om det, men det er jo uansett en veldig vanskelig jobb for Israel med tanke på at Hamas både kler seg ut som sivile, tar på seg pressevester og later som de er presse, de gjemmer seg bak sivile, sånn at sivile kommer nettopp i kryssilden, og de kaster jo nettopp sivile ut i kryssilden sånn at de flest mulig sivile skal bli drept, fordi det svartmaler Israel i verdensopinionen, at Israel sørger for at så mange mennesker blir drept. Sånn at du har jo med en fiende å gjøre som skyver sivile foran seg, sånn at sivile faktisk blir drept. Da. Ja. Hvordan forholder man seg til en sånn fiende? Og det er jeg helt enig i. Man må ikke tro at Israel her kjemper mot svensker og dansker og nordmenn på en måte som forholder seg lojalt til krigens folkerett. Det er jeg helt enig i, så det er vi de første til å erkjenne. Men
jeg tror man også skal, hvis man setter seg inn i fakta, jeg tviler ikke på at du har gjort det, men hvis man nærmer seg dette på en vitenskapelig måte, så det helt opplagt sånn at Hamas er en tragedie for palestinerne egentlig. Hamas ikke opptatt av å spare palestinske sivile, og snarere tvert imot. Altså i mange tilfeller så vil det være sånn at Hamas tjener på at palestinere dør. Men når man ser igjen på denne humanitære blokaden, det ikke Hamas feil. Når man ser på gjentatte eksempler på at unger skytes i hodet av snikskytere, det ikke Hamas feil. Når man ser på hendelser som har vært påvist nå mange ganger, hvor ambulanser blir skutt på, som merket med blå lys, merket på alle mulige slags måter, så ikke det Hamas feil. Når man ser på, og det kanskje det viktigste, når man ser på hvilke bomber Israel bruker i tettbebygde områder, hvor det klare alternativer, så ikke det Hamas feil. Altså hvis et annet land, eller hvis Israel virkelig ville gjøre dette på en kirurgisk måte, så hadde det sett helt annerledes ut. Altså de så avanserte hvis de vil. Hvis vi to sitter her, så kan de ta ut deg og ikke meg. Så det at de må drepe 83% eller at de dreper på en måte som gjør at det 83% eller rundt der omkring da, som rammes, det tenker jeg dypt alvorlig. Og så må man kombinere det med en del av den retorikken som har ligget til grunn også for de handlingene, hvordan palestinerne blir sett på som nærmest undermennesker og så videre, som gjør at dette blir veldig alvorlig. Men så må jeg bare si at det som uheldig med dette her, som vi ofte ser, det jo at man ender opp i ulike leire. Ikke sant? La oss si ikke at du gjør det, men si at en del opptatt av den urettferdige kritikken som opp igjennom har vært rettet mot Israel. Og så har du andre som opptatt av palestinernes sak, og så sitter man og ser på hvert sitt faktum. Så det helt opplagt sånn at de som opptatt av Israel kan finne eksempler på at ja, men her har du tross alt en stat som kjemper mot en ikke-statlig aktør, Hamas, samtidig som de leverer mat, medisiner, vann, i noen grad, altså alt for lite etter mitt skjønn. Ja. Men de gjør noe tross alt det, og det viser at dette noe annet enn veldig mange andre. Og så kan de som er opptatt av palestinerne kan se, ja, men 73% de gjør det ene og det andre, dette en dyp tragedie. Så man må passe på, tenker jeg, ikke falle for fristelsen til å havne i en sånn leir, og det jeg opptatt av selv også. Så det ikke noe tvil om det. Jeg ikke her for å forsvare Hamas, nei, tvert imot, jeg helt enig når Hamas beskrives som en tragedie for palestinerne. Det jo primært den palestinske selvstyremyndigheten vi ønsker å forsvare. Men det som Israel gjør nå, det ikke bare opplagte brudd på folkeretten, og jeg mener at det opplagt en tragedie for palestinerne, men det også opplagt en tragedie for israelerne selv, for de kan mye bedre. Jeg har lyst til å ta opp de tingene du sa, fordi dette her med snikskyttere mot barn, vi må snakke om det der, fordi når man hører at Israel dreper barn, så ser man for seg at Israel bare har lyst til å drepe sivile barn for fote, nærmest bare for gøy. Men så, når man ser nærmere på det begrepet barn, fordi det ikke sånn at det greit å drepe barn, men en del av disse, hvis man nyanserer bildet, så ser man at det 16, 17, 18-åringer, terrorister som kommer med kniver eller våpen, som prøver å stikke IDF-soldater i ryggen eller skyte dem og sånn, så blir de drept, og hva slags overskrifter får vi i Norge da? IDF dreper barn. Og så ser man at, når man ser nærmere på bildet, at det ikke helt sånn, for hvis du sier IDF dreper barn, så ser du for deg at de går inn i en barnehage og dreper barn. Liksom. Det ikke det de gjør, men det en situasjon hvor det ofte terrorister som har da blitt radikalisert før de 18 år, som da har blitt terrorister. Så det viktig å ha med det også for å nyansere bildet. Og jeg vil også si jeg enig med deg, det viktig å ikke ha disse leirene, fordi jeg, som åpenbart pro-Israel i denne saken, jeg også interessert i palestinsk liv. Jeg vil at de skal kunne leve fredelig sammen med Israel. Ingenting hadde vært bedre enn det. Og det jeg også opptatt av å nevne at de får menneskene på Gaza, som modige nok, som tør å demonstrere. De går jo frem når de demonstrerer, så demonstrerer de jo ikke mot IDF eller Israel, de demonstrerer jo mot Hamas. De tør å gjøre det, mens de vet de risikoene som det innebærer. At de blir jo sannsynligvis tatt livet av Hamas for å gjøre det der. Og der tenker jeg at der skylder vi dem, de som modige nok til å gjøre det, og høre på hva de faktisk sier, at fienden her i dette bildet, begges fiender egentlig Hamas. Det Hamas som setter sivilbefolkningen på Gaza i denne situasjonen. Hamas fikk jo
allerede fra starten av, fra 7. oktober, så fikk de jo tilbud fra Israel å si legg ned våpnene, overgi dere, gi oss gislene tilbake, så blir det ingen bomber. Det bør ikke bli krig i det hele tatt, og det gjelder jo fortsatt. Hvis de hadde gitt tilbake gislene, legger ned våpnene, fjerner våpnene sine, kapitulerer, så er det ingen flere bomber. Det er ikke noen grunn for Israel å gjøre noe med da. Det tenker jeg også taler imot dette, som ikke du sier, men folkemord som blir kastet rundt omkring i norske offentligheten, er at de ønsker faktisk at Hamas skal bli borte og ha et annet styresett der, og ikke ha en nabo som kan gjenta, som de har lovet da, å gjenta 7. oktober igjen og igjen og igjen og igjen. Og man kan ikke leve med en slik nabo. Se for deg at vi hadde bodd her i Norge, og i Sverige hadde det vært en IS-lignende organisasjon som hadde kommet innover Norge, drept 1200 sivile, tatt 250 sivile norske mennesker som gisler, og hadde lovet å gjøre det igjen og igjen og igjen og igjen, helt til vi var utslettet, og svenske myndigheter hadde sagt, nei, vi gidder ikke å bry oss med det der, de kan holde på som de vil, og så skulle vi i Norge sittet på hendene våre og ikke gjort noen ting mot en slik situasjon. Altså jeg tenker at vi hadde krevd, altså sivile i Norge, innbyggerne i Norge, hadde krevd av våre myndigheter, dere, å gjøre noe med den situasjonen. Nærmest koste hva det koste vil, men selvfølgelig innenfor folkerettens regler, og ikke drepe så mange sivile som mulig, men prøve å holde de tallene nede. Men det er også viktig å ta med at vi lever jo ikke i en perfekt verden. Jeg skulle ønske at Israel hadde klart det uten å drepe en eneste sivil på Gaza, men alle vet jo, du vet jo også, alle vet at i krig så dør sivile. Det er en kostnad av krig, og man kan ta opp selvfølgelig andre verdenskrig, hvordan vi var alle sammen enige om å utrydde Hitler, men 1 million tyske sivile liv gikk med for å bli kvitt Adolf Hitler. Sånn at det var ikke noen demonstrasjoner på den tiden at nå går det med så mange tyske sivile liv at vi må nesten stoppe denne allierte kampen mot Hitler. Vi kan ikke fortsette dette her, for nå går det med så mange. Altså, det betyr ikke at jeg er enig i at det skulle dø 1 million tyske sivile liv, men jeg bare påpeker at det var ingen som snakket om det i det hele tatt. Alle skjønte at man måtte bli kvitt den ondskapen som Hitler utgjorde. Så kan du få ordet. Ja, nei, det er bra. Nei, mye å si om det. Altså, det er jo en analogi man ofte hører, da, dette med at vi angrep jo tyske byer i forbindelse med andre verdenskrig, og da må man ha forståelse for Israel og deres angrep nå på Gaza. Så er jo situasjonen den at veldig mye, om ikke alt av det vi har av krigens folkerett, er jo nettopp kommet til etter andre verdenskrig for å unngå det som skjedde både mot tyske byer, men også mot allierte byer, ikke sant? At man ikke skulle føre krig på den måten. Så jeg tenker at det er kanskje et litt mindre relevant eksempel. Og så er jeg også enig i at i mange tilfeller så vil Israel, og for så vidt også Vesten, bli urettferdig kritisert. Sånn er det. Ikke sant? At veldig mange leter etter muligheter for å ta Israel på, ta Vesten på, og det kan man irritere seg over. Så tenker jeg også at man ikke må falle for fristelsen til å tenke at det er det som skjer her nå, for at nå er det så omfattende bevis på at denne krigen av Israel føres på en måte som helt grunnleggende og systematisk ikke er i tråd med folkerettslige prinsipper. Bare ta dette med analogien til andre verdenskrig. Da. Altså det er sluppet mer bomber nå over Gaza enn man slapp over Dresden, Hamburg og London til sammen under andre verdenskrig. Altså det er en enorm kampanje som har nå lagt omtrent hele det området i ruiner. Og det er uakseptabelt. Og så et spørsmål til deg kunne vært, og så skal jeg ta et resonnement til, men hvor går grensen? For hvis man sier at ja, ok, nå har man tatt da 70% eller 80% av all infrastruktur er nå ødelagt. Det er omtrent ikke bygninger igjen. Man har drept 70 000 mennesker omtrent, 20 000 av dem barn. Man har nektet da humanitær bistand over lang tid å komme inn. Man har satt opp et system som er i strid med alle humanitære prinsipper, hvor over 1000 personer er drept i matkø. Altså for at det er klart det som du tar opp med at Hamas det er en fiende som Israel må ha rett til å slå ned på, så er jo det egentlig noe som kan altså et sted må jo skranken, det må jo gå en skranke et sted, og vi mener at den skranken må følge av folkeretten, og vi er helt klare på at det som Israel gjør nå, det er i strid med folkeretten. Så det har vært interessant å høre hvor du tenker at skranken går. Det er det ene. Og det andre det er jo også når man hører ofte dette med
ikke sant, at ja, hva hvis det var sånn nå da, at vi hadde hatt en terrorgruppe på andre siden av svenskegrensa, så kom inn, drepte 1000 nordmenn, og så trakk seg tilbake igjen. Altså, du hadde en slags sånn 22. juli som var begått av svenske terrorister, skulle vi bare sittet her, og så videre. Og det er jo helt enig i at det kan man ikke, så det er ingen som mener, og i alle fall ikke den norske regjeringen, som mener at ikke Israel hadde en rett til å forsvare seg selv, men igjen innenfor rammen av folkeretten. Det er det ene. Det andre er, man må jo også se på hva Israel har gjort, og hvordan dette vanligvis henger sammen. Palestina er jo et område, et land, som består av 2, eventuelt 3 deler, ikke sant? Gaza, Vestbredden, Øst-Jerusalem. Israel har jo over tid okkupert Vestbredden og utvidet de bosetningene. Samtidig så har man en palestinsk selvstyremyndighet som på ingen måte er optimal, men likevel, som har sagt at de anerkjenner Israel. De ønsker å samarbeide med Israel, og har ikke lansert, som vi alle vet, noe militære angrep på Israel. Og hva er det Israel gjør da i en sånn situasjon? Jo, de systematisk underminerer PA. Ikke sant? For i stedet for å si at ok, her har vi da på en måte et slags eksperiment på palestinsk side, vi har en militant bevegelse, Hamas, og så har vi en ikke-militant bevegelse, PA, som ønsker å samarbeide med oss. Hva er det vi gjør? Jo, vi slår så hardt ned vi kan på selvstyremyndigheten, vi okkuperer det området, vi sørger for at de strupes finansielt, vi sørger for at de på alle måter ikke får gjennomslag for sine prioriteringer. Og så er det jo da, for hvis du er en palestiner, så vil jo det være, som sagt, du er gjenstand for dette eksperimentet, så du ser, ok, vet du hva, her har vi en som er ikke-voldelig, og så har vi en voldelig, og den ikke-voldelige aktøren, den får ikke til noen ting. Så det er det jeg mener at det gjør at det eksempelet med Sverige og en aktør på den andre siden av svenskegrensa nærmest kommer inn og angriper, og at man da må ha forståelse for at man slår tilbake. Jeg mener at en bedre analogi hadde vært om en militant bevegelse i Øst-Ukraina nå gikk inn og drepte russiske sivile, og så sier Russland at dette aksepterer vi ikke, nå skal vi teppebombe Ukraina, etter at man da har okkupert det området som foranlediget aksjonen mot Russland. Det er en bedre og mer realistisk analogi. Jeg mener uansett at det som er det sentrale her er at du har aktører på begge sider, både på palestinsk side, helt klart nå med selvstyremyndigheten, og ikke minst du har arabiske land på en helt annen måte enn før, som ønsker å respektere Israel, ønsker å anerkjenne Israel som stat, flere har gjort det allerede, og du har også elementer på Israels side som ønsker å leve i fred med palestinerne. Og det er de elementene vi må forsøke å styrke. Yes, mye å ta tak i der. Hvor går grensen først og fremst? Kan ta det først. Først må man se på egentlig hvor går grensen også mellom hva er en sivil og hva er en terrorist på Gaza. Fordi ref 7. oktober så vi at det var jo ikke bare terrorister som er offisielt med i Hamas som gjorde det, men masse sivile i anførselstegn som løp inn og slaktet ned. De er legitime mål, det er ikke noe å si. Det er legitime mål, ikke sant? Men poenget mitt er hvor går grensen? Det virker som en veldig flytende grense mellom hva man skal anse som sivile og hva som faktisk er. Selv om de ikke er med i Hamas, så var de veldig glad for det Hamas gjorde. Ikke at alle var det, men en del av dem. Det jeg mener at det er ikke noen hard grense, men dette er terrorister på Gaza, Hamas, dette er 100% sivile. Imellom der så er det en flytende overgang mellom man har hørt vitneskildringer fra de som ble tatt som gisler fra israelsk side, at sånne utsagn som at det finnes ingen sivile på Gaza. Så det er jo det ganske sterkt, men det er akkurat det, bare for å si det, Henrik, at det er akkurat det der som vi mener at ikke går an, for at det er sivile på Gaza. De aller fleste på Gaza er sivile, akkurat som de aller fleste i Israel er sivile. Jeg skal bare nyansere det litt. Jeg mener ikke at det er nødvendigvis sant, jeg mener at det er en sånn inntrykket den gisselet fikk, ikke sant? Men det er en kime av sannhet i det også, fordi det var sånn at Hamas måtte beskytte nærmest gisslene fra de sivile, fordi de sivile var så mye sinne og hat mot de jødiske gisslene, at de måtte beskytte dem fra sivile som hadde tenkt å slakte og drepe dem ned. Så det jeg mener å si er at selvfølgelig finnes det også sivile på Gaza, ikke noe tvil om det, men at det er glidende overganger der. Det er folk som er nærmest begge deler, som den ene dagen er jeg er sivil, den andre dagen er løper etter jøder og slakter, og vi har jo sett videobilder av dette da
hele verden så jo etter 7. oktober hvordan enkelte av de israelske og jødiske gislene ble da fraktet inn på Gaza på lastebiler, og da løp jo folkemengden etter og slo på dem og sparket dem med balltrær og alt sånt noe. Og dette var ikke Hamas, dette var sivile som bor der. Sånn at det er viktig å nyansere det bildet, og ikke bare se på det som at oi, stakkars sivile, de har ikke noe med dette å gjøre, og fæle Hamas. Det er begge deler, og det er overlapp. Sånn at der også blir det veldig vanskelig å si hvor går egentlig grensen mellom sivile, og så er det selvfølgelig en militær eller rettslig definisjon på det. Hvis du bidrar til krigshandlinger, så er det jo også et legitimt mål, og der kommer vi inn på dette med sykehus. Veldig viktig å nevne at det er ikke sånn at Israel vilkårlig bomber sykehus uten grunn. Det er jo fordi man vet nå at Hamas har gjemt masse raketter og missiler og greier under disse sykehusene. Sånn at det er også veldig viktig å nevne at sykehus er jo egentlig ikke legitime mål i folkeretten. Det er ikke lov å bombe sykehus, men hvis de gjør seg til et legitimt mål med å lagre missiler og raketter, så blir de et legitimt mål folkerettslig. Så det er ikke sånn at Israel bryter loven ved å bombe dem da, for da er de blitt et legitimt mål. For de har gjort seg selv til det. Så det er veldig viktig å ha med, sånn at folk ikke sitter igjen med et inntrykk av at Israel bryter folkeretten ved å gjøre det. Det er viktig også å nevne at det humanitære blokaden, det vil jeg ta opp fordi tall fra Kogat, som er Israels slags informasjonstjeneste som de har selv, som ofte blir avfeit som å si at ja, men dette er bare Israels propaganda. Så ja, men vi har med en situasjon å gjøre her hvor det ikke er så mye informasjon. Vi har palestinske selvstyremyndigheter, ofte lener seg på Hamas og hva de sier, og vi har Israel, det er ikke så mye annet. Men da tenker jeg at det er en situasjon tilsvarende dersom norske myndigheter har sagt, dersom du hadde sagt, og norske myndigheter hadde sagt A, og så ser vi at en IS-lignende organisasjon sier B, og så skal man liksom sitte igjen med dette her blir ord mot ord, IS sier noe, norske myndigheter sier noe, da vet vi ikke hva vi skal tro på. Og det er sånn jeg ser denne situasjonen her, at det er ikke vanskelig å vite om du skal tro på et vestlig demokrati som sier noe, versus hva en terrororganisasjon sier. Og det er mitt argument her da, men i hvert fall Kogat, som folk kan gå inn og søke selv, de sier at Israel har lagt til rette for ca. 90 000 lastebiler med nødhjelp til Gaza, inkludert mat, medisin og vann. Dette er siden 7. oktober. Offisielle tall fra Kogat viser at mer enn 2 millioner tonn hjelp har kommet inn, tilsvarende omtrent 1 tonn per innbygger i Gaza. Bare mellom januar og juli 2024 registrerte Kogat 28 734 lastebiler og lufter opp med 478 229 tonn med mat inn på Gaza. Og så, FN-rapporter viser selv at det er ikke sånn at Israel ikke leverer denne maten, de leverer den, men FN har jo kommet til selv at 88% av lastebiler blir ranet langs med disse rutene av både Hamas, men også andre kriminelle bander og gjenger, som selvfølgelig har en egen interesse for å stjele denne maten, både for å kunne selge den til en enormt høy pris, til en stakkars sivilbefolkning som gjør hva som helst for å få tak i mat, men også lar den råtne på lager, sånn som vi har sett, at den ligger der og råtner, fordi de ikke vil at sivile skal få tak i den, og vi har sett masse videoer og bilder av hvordan sivile gasenere som prøver å få tak i den maten, ofte ved å prøve å stjele den, de blir slått og drept og torturert offentlig for å statuere et eksempel at slik gjør man ikke på Gaza, her er det Hamas som bestemmer. Men det er viktig å ha med seg dette her, fordi, og jeg skal gi deg rett i, Israel, de stoppet i en periode matleveransen av nødhjelp. Det er riktig, og det er jeg kritisk til, og jeg synes ikke at Israel burde gjort det. Men der er det også viktig å nyansere bildet. De gjorde ikke det med intensjon av nå skal vi sulte ut sivile. De gjorde det for å prøve å legge press på Hamas fra sivilbefolkningen, et press fra sivile på Hamas, fordi de visste at vi har levert så mye mat som det jeg nevnte nå, fra Kogat, COGAT. De visste at det var enorme lagre på Gaza med nødhjelp og mat og vann og medisiner, og da tenkte Israel at ok, vi stopper leveransen litt nå. Vi tenker at det vil legge press fra sivilbefolkningen på Hamas, sånn at Hamas blir nødt til å gi etter for våre krav. Det var ikke slik at de tenkte at dette nå skal vi sulte ut befolkningen. Men jeg er kritisk til Israel for at de gjorde det, fordi punkt 1, det vil se elendig ut i verdensopinionen å bruke sivil nødhjelp som strategi. Jeg synes at det var veldig uheldig, både hvordan det ser ut, men også etisk. Man burde ikke gjøre det. Man burde holde det separat fra krigføringen. Og
Jeg tenker at man kunne brukt mange andre måter, så jeg kritisk til det også. Jeg prøver å være både kritisk til Israel og i min støtte til Israel og forståelse for Israel, så tenker jeg at det er viktig å se begge sider her, men det er ikke sånn, jeg synes det blir et helt feil bilde å tegne opp da, og si at de stoppet nødhjelp og nærmest som man prøver å sulte ut befolkningen. Så skal jeg bare ta litt flere av de punktene du nevnte, så skal du få komme til ordet også. Jeg tar avstand fra den analogien, eller den sammenligningen med sånn som du nevner at militær fløy fra Ukraina hadde gått inn i Russland, fordi det ble et helt feil bilde, fordi Russland, det var en angrepskrig fra Russland overfor Ukraina, som alle vet at bryter med folkeretten. De gikk inn der og prøver å ta et ikke-provosert angrepskrig, hvor Russland prøvde å ta først Krim i 2014, og deretter også mer. Jeg tenker at det ikke er sammenlignbart i det hele tatt. Jeg ser på Ukraina mer som Israel. At hvis man først skal dra den sammenligningen, så er jo Israel det samme som Ukraina, fordi de opplevde et angrep. Uprovosert angrep. Det var ikke noe krig mellom Israel og Hamas på det tidspunktet. Hamas gikk inn mot sivile på Nova-festivalen og slaktet ned sivile som sto og danset, og de slaktet ned de mest fredselskende menneskene som bodde langt ut på venstresiden, som bodde i kibbutzer, og som ønsket fred med palestinere på Gaza. De gjorde alt de kunne. De gikk dem ned og slaktet, ikke sant? Ja, jeg også. Og bare sånn, det er de slaktet ned, så jeg tenker at hvis man skal først dra den analogien, så er det Israel som tilsvarer Ukraina, og jeg har hørt folk i Norge, sånn uinformerte folk, som sier at ja, men Hamas, det er jo som en sånn der gutta på skauen militær fløy av palestinere, det. Palestinere som har levd under undertrykkelse så lenge, og Hamas, det er en slags militærfløy, det er Kjakan Sønsteby, det som er en helt, liksom, og det tar jeg fullstendig avstand fra, og vet du hvorfor? Fordi palestinere også tar avstand fra Hamas. Sivile palestinere som ønsker fred med Israel, de vet at Hamas er i veien for den freden, og de ødelegger for dem, de stjeler maten deres, de dreper sivile, de ødelegger for all mulig fred, fordi Hamas, sånn som de har i charteret sitt fra 1987 eller 88 når de startet, at de ønsker å utrydde den israelske staten, og jeg tenker at palestinere fortjener jo et mye bedre styresett enn Hamas, som er i veien for alt dette. Jeg tenker at vi ser så enkelt på det i Norge. Vi ser dette som palestinere versus Israel. Israel vil ødelegge palestinere, for palestinere og drepe palestinere, men det er jo ikke det. Det er jo tre parter i dette her. Det er Hamas som står i midten og ødelegger for alle sammen. Og da er ordet ditt. Ja, mye å si om det, litt tilfeldig rekkefølge, så tenker jeg at jeg mener at analogien til Ukraina og Russland er ganske presis egentlig, fordi det er ikke noe tvil om at Russland angrep Ukraina på en måte som er i strid med folkeretten, i strid med FN-paktens regler om bruk av makt, og en helt klar suverenitetskrenkelse. Men det er også helt opplagt at Israel har ingenting på Vestbredden å gjøre. Det er et område som tilhører palestinerne. Dette er jo ikke noe som Norge mener, dette er noe som er stadfestet flere ganger av den internasjonale domstolen. Senest nå i sommeren 2024 så ble det sagt uten omsvøp at okkupasjonen ikke bare er ulovlig innrettet, men den må opphøre, og de må trekke seg tilbake. Så det er ikke noe forskjell som jeg kan se mellom Øst-Ukraina som Russland okkuperer, og Vestbredden som Israel okkuperer. Og det er jo det som jeg ikke forstår når enkelte sier at dette angrepet som kom fra Hamas var totalt uprovosert, så lenge man har en kampanje gående på Vestbredden hvor man stadig spiser opp land som tilhører palestinerne, og også lager infrastruktur, for eksempel veier som kun israelere får bruke, hvor det er ulike rettssystemer, så hvis du blir pågrepet som palestiner, så har du andre og mye svakere rettsvern enn hvis du er israeler. Så det mener jeg at det er et uprovosert angrep, og at det ikke er analogier mellom Ukraina og Israel og Palestina på den måten der. Det er ikke jeg mener at den analogien er veldig klar. Når det er sagt, så er jeg jo helt åpenbart enig i at det Hamas gjorde den 7. oktober jeg kan ikke finne på, jeg kan bare fordømme det og si at det er totalt uproduktivt, jeg klarer ikke å si det ordet engang. Uproduktivt, og totalt skadelig for den palestinske saken. Så det er ikke noe tvil om, der er vi helt enige. Så når det gjelder det blir litt tilfeldig rekkefølge, men når det gjelder sykehusene, det er vel sykehusene vi snakket om, og palestinske sivile, og definisjon på sivile versus terrorister og militante.
For å ta dette med sykehus og humanitær bistand henger litt sammen da først, så det helt opplagt sånn at Hamas bruker noen av disse sykehusene og helsefasiliteter som arnested for militær virksomhet, enig. Og da kan det bli et militært mål, det krever egentlig en del varslinger, og det en del spesielle prosedyrer i humanitærretten før du kan ta ut den type mål, men det riktig at det kan forekomme. Men når man ser på hvordan dette gjort fra israelsk side, så det ikke noe tvil om at det ikke det de gjør, det ikke bare det de gjør, og det ikke hovedsakelig det de gjør. Altså nå det gjentatte eksempler på at de tar ut for eksempel ambulanser, systematisk, og noen av disse ambulansene har jo da hatt kameraer på seg, så når det har vært etterforskninger som Israel motvillig da har gått med på, og sagt at ja, men vet du hva, dette så ut som mistenkelig virksomhet, eller dette var en del av en uoversiktlig situasjon, så viste det seg i etterkant at det var ikke noe uoversiktlig situasjon, dette var rett fram, man åpnet ild basert på det som var helt legitime helsetjenester som palestinske helsemyndigheter prøvde å levere. Og dette det så mange eksempler på nå at det kan ikke være en tilfeldighet lenger. Det det ene. Og så det ikke sant? Og dette skjer langs så mange parametre, for eksempel da dette med humanitær bistand og det å komme inn med vann og mat og så videre. En ting hvis det utelukkende var en slags sånn binær sak mellom palestinske helsemyndigheter og israelske, så kunne man jo si etter hvert at ok, vet du hva, det litt vanskelig å si, vi har ikke full oversikt. Men dette har man jo etter hvert nå utallige rapporter på, som ikke kommer fra palestinske institusjoner, men som kommer fra Leger uten grenser, som kommer fra Amnesty, som kommer fra OCHA i FN, kommer fra andre FN-organer, UNRWA, som kommer fra Verdens matvareorganisasjon. Altså alle disse organisasjonene kommer tilbake og sier det samme, at dette et systematisk forsøk fra Israel, det kan ikke tolkes på noen annen måte enn et systematisk forsøk fra Israel på å utsulte en sivilbefolkning. Og med mindre man kommer til at ja, alle disse menneskene lyver, alle disse humanitære aktørene ljuger, eller at dette helt tilfeldig, eller at Israel gjør så godt de kan, men de klarer bare ikke bedre. Men hva tenker du, siden du inne på de tallene som jeg leste opp i sted, med nødhjelp fra Kogat, alle disse tonnene med mat og lastebilene og sånn, har du noen kommentar til det? Altså, jeg har ikke noen kommentar til det utover at jeg kan bare, alle de autoritative organene som vi snakker om, og da snakker vi ikke om ett eller to, men alle sier omtrent det samme, og det ikke bare at det en enormt vanskelig situasjon på Gaza, i den forstand at du har nå det jo erklært hungersnød av dette organet, og man kan også si organ var det, ja? IPC, ikke sant? Noen vil jo da si at ja, også de lyver. Så etter hvert så det så mange som må lyve for at dette skal være som Israel fremstiller det som. Og da kan det jo være at også de som opptatt av Israel, som opptatt av Israel som en anstendig rettsstat, som forsøker å navigere et vanskelig område basert på folkerettslige prinsipper, at akkurat nå så har ikke en regjering som gjør det. Og det vår tolkning. Det helt opplagt at det mange stemmer i Israel som ønsker en total annen tilnærming til dette, som dypt opprørt over dette, ikke bare på grunn av empati overfor palestinerne, men også fordi de ser at dette ødelegger for Israel. Så det viktig at den kritikken som vi retter mot den israelske regjeringen, det må ikke misforstås som at vi tenker at israelere som sådan et prosjekt som ikke verdt å støtte, at vi har noe som sympati for antisemittisme, som vi også ser, og som vi tar avstand fra på aller sterkeste måten. Men dette som vi ser nå, det så mange variabler som peker i en retning, at det må vi på mange måter konkludere med at dette omfattende, systematiske brudd på folkeretten, og vi må forholde oss til det på den måten, samtidig som vi holder Hamas ansvarlig for angrepet den 7. oktober, og for å ha styrt Gaza på en måte som helt i strid med internasjonale prinsipper. Jeg har lyst til å anerkjenne, og vi skal straks runde av fordi du må videre, men jeg har lyst til å anerkjenne også at det kan helt klart ha forekommet krigsforbrytelser på Gaza. Det ikke noe tvil om det, og det skjer i veldig mange kriger. Men det et kvantesprang fra å si at det kan forekomme krigsforbrytelser, kanskje har skjedd også, til å si at dette et bevisst
og med intensjon et folkemord, som ikke noe du sier, men som en kritikk mot den offentlige diskursen i Norge rundt dette her. Jeg har lyst til å bare avrunde med, hva tenker du om FN? Fordi vi ser jo, i Norge så har jo FN en veldig høy stjerne, ikke sant? Vi ser jo veldig opp til FN, vi tenker på det som en sånt veldig viktig overnasjonalt organ, og vi lytter veldig til hva de sier. Men hva tenker du om det faktum at Israel jo fordømt av FN flere enn noen andre land, alle andre land til sammen? Hvordan får man det til å stemme? Nei, jeg tenker at i mange tilfeller så har det vært situasjoner der Israel har vært gjenstand for uforholdsmessig mye kritikk i ulike FN-organer. Det ikke noe tvil om, rett og slett fordi at Israel har ikke kanskje et organ som på samme måte som en del andre land i det globale sør til å passe på seg utover enkelte andre stater, men ikke noe. Hvis du går etter et arabisk land for eksempel, så vil veldig mange andre arabiske land stille opp, for det blir sett på som en solidaritetserklæring, og det et samhold der som kanskje ikke like sterkt på vestlig side i den type situasjoner, hvor hvis man har gjort noe galt, så det jo veldig klassisk vestlig tradisjon at da må man erkjenne det. Så jeg egentlig kjøper det argumentet om at det kan være ensidig kritikk mot Israel, at vi har sett det over tid. Men to ting å si om det. Man må også huske på at det Israel har gjort for eksempel på Vestbredden over tid med å kolonisere et annet land og stå på et annet lands territorium og flytte egen sivilbefolkning inn der, flytte infrastruktur inn der, systematisk bryte menneskerettighetene til et annet folkeslag på et territorium hvor man ikke har noe å gjøre. Det klart at det umulig å forsvare. Det umulig å forsvare folkerettslig. Det umulig å forsvare også politisk, og da får du mye kritikk. Og det tror jeg at den delen av Israels politikk omtrent håpløs å forsvare. Og det gjør at man har fått mye kritikk. Og så vil noen si at den kanskje ensidig, og at den har vært for omfattende og så videre. Det kan man, som vi har snakket om i sted, det kan man ha en diskusjon om. Men det som jeg tror viktig, og det tenker jeg kanskje på til deg og de som på din side i hermetegn i dette, at det viktig at selv om Israel opp igjennom, man kan i hvert fall argumentere for at man har fått ensidig uforholdsmessig mye kritikk, så ikke det som skjer nå. Denne kritikken som kommer nå, om noe, spør meg, den for svak nesten. Altså hvis et annet land hadde gjort det som Israel har gjort nå, så tror jeg reaksjonene hadde vært enda sterkere. Så jeg tenker at det som har gjort kanskje at Israel har blitt stående alene og blitt gjenstand for ensidig kritikk i en god stund, det jeg for så vidt enig i. Det ser vi kanskje en slags speilvendt funksjon av nå, hvor Israel tross alt sett på som en aktør i det internasjonale samfunnet som får opptre i FN, som ikke gjenstand for boykottiltak i noe særlig grad, som jeg tror kanskje de hadde vært, hvis dette hadde som sagt vært en annen stat. Så jeg tenker at dette noe som vi som opptatt av folkerett, opptatt av internasjonale løsninger, opptatt av storstatsløsningen, vi har en interesse i å rette kritikk mot Israel når de gjør de tingene her. Men jeg tror ettertiden kommer til å vise veldig tydelig at dette som den nåværende israelske regjeringen gjør, det en grov feil som kommer til å skade Israels anseelse på sikt, men også kommer til å være uheldig med tanke på Israels egen sikkerhetsinfrastruktur. Så forhåpentligvis så ser det annerledes ut om kort tid, nå får vi se hvordan det går med den amerikanske planen. Men jeg tror dette ikke bare folkerettsstridig, men dypt uklokt det som skjer nå på Gaza, og for så vidt også på Vestbredden, sett fra Israels side. Jeg håper jo at denne fredsavtalen faktisk vil fungere, og at Hamas går med på den. Ingenting hadde vært bedre enn fred i Midtøsten, og på det punktet tror jeg vi kan være enige. Andreas, tusen takk for at du kom hit i podcasten i dag, setter pris på det. Takk skal du ha, Henrik, veldig fint.